Tusen takk for invitasjonen, og gratulerer med dagen, Kjersti. Jeg faktisk sa ja til å komme fordi jeg er veldig glad i deg, og jeg er veldig glad i dine skrifter, og jeg synes at du har inspirert kvinnebevegelse og mange kvinner over flere ti år, og det takker vi deg for. Og jeg tenker også at det er veldig hyggelig og veldig unik at du til og med i din store dagen ønsket å bidra med et så viktig debatt som 6 timers arbeidsdag er. Og sette den tema på dagsorden i dag, når vi faktisk møter en skikkelig motstand, for jeg tenker at å sette 6 timers arbeidsdag på dagsorden er også å kreve en annen type liv å leve for. Jeg hørte en av disse direktørene for World Economic Summit i Davos sa at dagens økonomiske utfordringer eller problemer for krise er egentlig at vi trenger mer produksjon. Og da tenkte jeg, ja, og hvem skal betale prisen for den produksjonen? Det er jo arbeiderklassen, det er arbeidere, det er det som å skape en type forbrukssamfunn. Så sette 6 timers arbeidsdag på dagsorden er også å stille spørsmål, som du sa, til hvilken type samfunn vi ønsker å leve i fremtiden. Og siden da, 100 år med 8 timers dag på jobb er nok. Det er veldig bra. Men som du sa også, at for mange kvinner, dagen slutter ikke etter 8 timer. Den fortsetter 8 timer til. Og det arbeidet er ulønnet og usynlig. Så jeg tenker at kanskje vi må benytte anledning i dag og også sette krav for lønn for husarbeid. Og jeg tenker at dette er ikke noe dårlig krav, fordi kanskje når vi stiller krav til lønn for husarbeid, så setter vi også husarbeid. Gir vi den en verdi, og så gjerne verdi i øre og kroner. Og kanskje den blir synlig i økonomisk statistikk. I dagens samfunn, som vi har hørt, at lønnet arbeid er en norm. Og både kvinner og menn, det er krevd at begge jobber. Og jeg tenker at veldig mange ganger, så når vi diskuterer innvandrerkvinner og arbeidsmarked, så har jeg hørt at mange sier, ja, det er jo usolidarisk når kvinner velger å ikke gå ut i lønnet arbeid. Men faktum er at det er veldig mange minoritetskvinner som ønsker å gå ut i arbeidsmarkedet. Og hvis vi ser sysselsettingsstatistikken i Norge generelt, så er jo norske kvinner ganske høyt på toppen, også i Europa og andre land i verden. Og sysselsetning er veldig høyt, og lønnsnivå er også ganske høyt. Og kvinner i høyere stillinger kan faktisk forsørge familiene sine. Når lønnet arbeid er normen, og når lønnet arbeid er liksom prissatt, så ser jo vi at alle de kvinner som egentlig gjør mye jobb, men ikke i offentlige i offentlighet, faller utenfor. Men så kvinner med minoritetsbakgrunn streber jo å komme inn i arbeidsmarkedet, og gjerne være med i denne modellen for den frigjorte, likestilte kvinnen. Men problemet er at arbeidsmarked er veldig, som vi vet, for kvinner kjønnssegregert. Ikke bare det, men deltidsansatte er flest kvinner. Og minoritetskvinner squeezes ut fra arbeidsmarkedet på grunn av veldig mange årsaker som vi kommer til å diskutere senere, kanskje. Så jeg tenker at 6 timers arbeidsdag er veldig aktuelt krav for mange kvinner med minoritetsbakgrunn, fordi, som det blir sagt tidligere, kanskje kortere arbeidsdager skaper flere stillinger og flere arbeidsmuligheter, at minoritetskvinner kan også komme lettere inn i arbeidsmarkedet.
denne uken, forrige den uken som var, kom en veldig oppsiktsvekkende statistikk fra Statistisk sentralbyrå, at sosialhjelpsmottakere i Norge stadig reduseres, men det er en gruppe som er unntak fra det. Og det er alenemødre med innvandrerbakgrunn. Jeg synes dette er veldig alvorlig, og det kanskje overrasker mange, men ikke oss som jobber til daglig med kvinner med minoritetsbakgrunn. Det er kvinner, alenemødre, og kvinner generelt, de er ekskludert oftere fra arbeidsmarkedet på grunn av kjønnsdiskriminering, diskriminering på grunn av hudfarge, religion eller etnisitet. Minoritetskvinner som blir aleneforsørgere er selvfølgelig også en sammensatt gruppe, men mange av dem havner inn i sosialsystem og sliter med å komme ut av det. I denne rapporten så påpeker de at det er tre hovedfaktorer som gjør at kvinner med minoritetsbakgrunn er ekstra utsatt for å bli sosialhjelpsmottakere. Og det ene er at de er innvandrere. Det andre er at de har ene ansvar for barn. Og den tredje faktor er at mange av dem har som oftest lav utdanning. Og jeg vil si at en fjerde faktor er også at de som har arbeidserfaring og høyere utdanning fra hjemmelandet får ikke kvalifikasjoner godkjent, og dermed havner ofte utenfor arbeidsmarkedet. For mange kvinner med minoritetsbakgrunn er ikke denne situasjonen ønskelig, fordi hele familien rammes av en mor som må gå på sosialstønad. Og det får langvarige helsekonsekvenser også. Det får konsekvenser for barn, og det blir på en måte en ond sirkel. Så mitt spørsmål er, kan vi da for eksempel koble 6 timers arbeidsdag eller kortere arbeidsdag for også å skape en debatt for arbeidsmuligheter for de som ikke har arbeid? For 6 timers arbeidsdag gjelder jo en begrenset gruppe kvinner som har faktisk arbeid. Vi krever deres rettigheter. Men hva om de kvinner som er utelukket eller utestengt fra arbeidsmarkedet? Så tenker jeg at et økonomisk system som er bygget på høy produksjon og høy forbrukernivå, vil bedrifter alltid søke etter billig arbeidskraft. Arbeidskraft uten rettigheter. Og vi kjenner til flere hundre kvinner med minoritetsbakgrunn som brukes som billig reservearbeidskraft i Norge i dag. Kvinner som egentlig er arbeidssøkere, får stønad og er sendt til forskjellige arbeidsplasser som praksisplasser. For under praksisperiode jobber kvinner oftere fulltid, men får kun sosialstønad. Og så slik får for eksempel, det er mange kvinner som har vært, og vi er vitner til det, og vi har snakket med politikerne om det oftere, at mange kvinner går fra praksisplass til praksisplass over flere bedrifter, og over 5-årsperiode, 8-årsperiode, 10-årsperiode. Og slik får bedrifter over en lang periode gratis arbeidskraft, mens kvinner fortsetter å være arbeidsledige, arbeidssøkende og på sosialstønad. Når jeg har kritisert dette, så har jeg fikk mail fra 9-tid i dag at NAVs direktør kjenner seg ikke igjen i min beskrivelse at praksisplass er slaveri. For han mener at når en bedrift sier ja til å ta imot en person på arbeidspraksis, så viser de samfunnsansvar. Jeg benekter ikke
Men jeg tviler sterkt på at bedrifter som bruker over 15-20 arbeidstakere på praksisplass, har et stort høy moral og som viser samfunnsansvar. Så jeg imøtekommer den type jeg kommer til å svare, men jeg mener også at det også er veldig viktig å huske hva er bedriftenes samfunnsansvar. Når flere personer på praksisplass får sjelden et tilbud til jobb. For mening med praksisplass er at personer skal få tilbud til å fortsette i jobb. Og når bedriftene viser at de er veldig glad for lønnstilskudd og gratis arbeid, så må jeg stille spørsmål, hvem betaler for det? Så det er ikke bare at det er de får gratis arbeid, men de får også lønnstilskudd. Ja. Og jeg synes at dette er en veldig alvorlig situasjon. Og jeg ser faktisk, jeg tenker at vi må koble dette her inn i debatten til 6 timers arbeidsdag. Det å utnytte minoritetskvinnes arbeidskraft i dagens arbeidsmarked er et alvorlig situasjon. Og slik, hvis det er slik at noen kvinner skal jobbe 6 timers dag med full lønnskompensasjon, og andre kvinner skal jobbe 8 timers arbeidsdag uten lønn, blir forskjellene store. Ikke bare klasseforskjeller, men også sosiale forskjeller. Et flertall av minoritetskvinner er på bunnen av norsk arbeidsmarked i dag. De som har lite språkferdigheter har faktisk begrensede muligheter på arbeidsmarkedet, og ufaglært arbeidskraft som har enda mindre muligheter på dagens arbeidsmarked. Og det er lettere at de blir utnyttet. Andre, særlig unge kvinner som er født og oppvokst her, møter andre utfordringer. Så for at debatten om 6 timers arbeidsdag blir relevant kampsak for kvinner med minoritetsbakgrunn, så er det veldig viktig at vi må inkludere deres erfaringer og muligheter som de møter, og også utfordringer de møter på arbeidsmarkedet i dag. Takk skal du ha.